I denne korte filmen skal vi vise deg hvor enkelt det er å bestille, laste og frakte varer ved hjelp av Waybiller, programvaren for e-fraktbrev, med Estlands største gruveselskap SD Killustic som et eksempel. Først skal kunden gjøre en bestilling. De sender informasjon om sortimenter de vil ha og lastebilene sine til SD Killustics steinbrudd. En av de ansatte oppretter deretter en bestilling i Waybiller-appen som inkluderer følgende data: kundens navn, steinbruddets navn, sortimentnavn, gyldig til dato og transportselskapets navn. Etter å ha opprettet bestillingen kan de fortsette med lasting. Lasteoperatøren kan også administrere hele prosessen digitalt nå. Tidligere tastet lasteren manuelt inn all informasjonen og veiing for å skrive ut et fraktbrev på papir. Med Waybiller har hver last derimot et nettbrett, der de i Waybiller-appen kan velge relevant informasjon, for eksempel aktiviteter som lasting fra pukk til lastebil. Etter at lastebilen har blitt lastet med nødvendige sortimenter, regner Waybiller automatisk ut summen av alle skuffler og oppretter et digitalt fraktbrev med vektinformasjonen fra bestillingen. Dette e-fraktbrevet sendes automatisk på kundens e-post og er også lett tilgjengelig på waybiller.com. Kunder kan generere Excel-rapporter av fraktbrevene sine ved å bruke forskjellige filtre i programvaren. Sjåførene kan få tilgang til e-fraktbrevene opprettet av lasteoperatørene i Waybiller-programvaren og legge til den egentlige destinasjonen i fraktbrevet mens de leverer materiale. Dette gir kunden en mulighet til å måle mengden materiale som brukes i hver enkel byggeprosess. Informasjonen om leveringsstatus er tilgjengelig i sanntid for alle parter som har konto i Waybiller-programvaren. Det siste steget er bekreftelse av fraktbrevet. Det kan bekreftes med sjåførens signatur på e-fraktbrevet, eller av kundebedriftens ledelse gjennom Waybiller-appen.